Vi skal fortsette litt her nå i denne her skapelsesberetningen. Det er jo fortsatt noen dager igjen. Dere forstår jo helt sikkert det at når jeg ikke har kommet lenger enn til dag 4, og der er altså 7 dager, og jeg har siste time nå, så begrenser det seg jo veldig. Men jeg har lyst til at vi skal bare lese gjennom disse versene her, bare for å ta den en gang til, selv om du nesten har lest det mange ganger og kan det, så føler jeg litt behov for at vi gjør det i Jesu navn en gang til. Ifra denne evige boken, som jeg liker å si. Og da går vi inn i kapittel 1 i første Mosebok igjen, og tar da ifra det 20. vers. Da begynner vi på dag 5 altså. Gud sa, la vannet vrimle med et mylder av levende skapninger, og la fugler fly over jorden under himmelvelvingen. Og Gud skapte de store sjødyrene og alt levende som rører seg, som vrimler i vannet, hvert etter sitt slag. Og hver vinget fugl etter sitt slag, og Gud så at det var godt. Og Gud velsignet dem og sa, vær fruktbare og bli mange, og fyll vannene i havet, og fuglene ble mange på jorden. Og fuglene ble mange på jorden. Og det ble aften, og det ble morgen, femte dag. Og Gud sa, jorden skal la levende skapninger gå fram, hvert etter sitt slag, fe og kryp, og jordens ville dyr, hvert etter sitt slag, og det ble slik. Og Gud gjorde de ville dyr på jorden, hvert etter sitt slag, kveet etter sitt slag, all jordens kryp etter sitt slag, og Gud så at det var godt. Da sa Gud, la oss gjøre mennesker i vårt bilde etter vår lignelse. De skal råde over havets fisker og over himlenes fugler, over fe og over all jorden, og over hvert kryp som rører seg på jorden. Og Gud skapte mennesket i sitt bilde, i Guds bilde skapte han det, til mann og kvinne skapte han dem, og Gud velsignet dem og sa, «Vær fruktbar og bli mange, fyll jorden, legg den under dere, råd over havets fisker og himmelens fugler, og over alt levende som rører seg på jorden.» Så vil jeg at vi skal ta vers kapittel 2 der. I vers 1, så blir himmelen og jorden fullført med hele sin hær, og Gud fullførte på den syvende dag det verk han hadde gjort, og han hvilte på den syvende dag fra alt sitt verk som han hadde gjort. Og Gud velsignet den syvende dag, og helliget den, for på den hvilte han fra alt sitt verk det Gud hadde skapt og gjort. Jeg har, som dere har fått med dere, vil jeg håpe og tro, prøvde å peke på at her i dette kapitlet så finner vi jo først og fremst den historiske beretningen, fortellingen om hvordan Gud skapte himmel og jord, hvordan han fylte himlene, hvordan han fylte havet, fiskene, fuglene på himmel og dyrene og alt dette her. Det leser vi, men der er jo også noe som jeg blir mer og mer sikker på, og derfor har jeg vært frimodig til å ta det frem her for dere. Der er jo også en annen side ved det, som jeg tror nettopp har med Guds hovedfokus, og det har jeg prøvd å peke på, nemlig Guds frelseshistorie for oss alle. Guds tanke fra evighet, Guds tanke med det han skapte, Guds tanke gjennom historiens gang. Jeg tror ikke det er overdrevet å si at dette peker på det Gud vil fremfor noe annet, at du og jeg skal bli frelst. Altså, hele Bibelen er skrevet med det formålet at du og jeg skal bli frelst. Det tror vi må få lov å si det. Han sendte sitt ord til jord gjennom profetene. Han tok ut et folk, Israels folk, og han ba dem om å skrive, og de skrev. Hvorfor? For at Israels folke, ja, for at alle hedninger skal vende om til Herren. Så det vil jeg bare ta som en liten sum. Og jeg har prøvd å stanse litt for hans død og hans livgivende ord til oss på dag 1.
hans tanker om det himmelske, dag 2, hans tanker om det messianske rike og oppstandelsen, dag 3. Og jeg har prøvd å løfte frem det enorme budskapet om den legemliggjorte sol, eller det legemliggjorte lys, som vi finner der på dag 4. Og da er det blitt sånn for meg, når Gud på en måte har gjort frelsen komplett på en måte, i og med hans død, i og med hans oppstandelse, i og med hans tanker om riket som han skal opprette på denne jord. Og når han da har i tillegg forkynt om sin sønn som skal komme en dag, som skal lyse og skinne over hele jorden, så er det på meg som at han velger dermed å fylle jorden med rop, med vitnesbyrd, med signaler, med effekter, med ting som kan få et hvert menneske på denne jord til å erkjenne og forstå at det er en Gud. Og det kan virke kanskje litt rart når jeg sier det sånn, men jeg tror det er det han gjør på dag 5 og 6. Han fyller havet med svære dyr og alt som vrimler der. Han fyller luften med fugler, med alt som har av vingede fugler å gjøre. På den 6. dag så fyller han jorden med enormt med dyr, med krypdyr, med fe, med villdyr. Og jeg har lyst til å si, dette har han gjort av mange hensikter sikkert, men jeg ser i hvert fall en hensikt. Jeg skal komme til 2, men jeg sier bare en her nå forløpig, for at du og jeg skal erkjenne, for at du og jeg skal søke han og erkjenne og forstå. Han har skapt det. Han har skapt alt, og han vil få kontakt med meg og deg. Gud utbroderer ikke så mye det han gjør her. Det er veldig kort og konsist, men for en framstilling likevel. Og så har han på en måte overlatt til deg og meg til å studere ting. Og det er jo veldig interessant med alle som går i gang og studerer det ene og det andre, og avdekker ting som vi andre ikke er i stand til å avdekke. Men vi får vite litt etter litt. Og det er vel ingen folk som oss som lever i dag, som har, ja, jeg tror ikke jeg sier feil med det, altså, som har fått så mye viten, som har fått så mye kunnskap om alt som foregår inn i den dypeste regnskogen, på markene, oppe i fjellene, blant vilddyrene. Altså, jeg vet ikke om noen her i Norge noen gang kunne få se en elefant, eller en tiger, eller en løve i det kalde nord. De så kanskje en isbjørn der noe vann, de som ble der for mange år siden, og ulver og sånt, men alt det som du i dag kan se, jeg tror vi har et enormt spekter i dag av muligheter til å kunne gå inn i dette her som Gud har gjort. Men Gud er veldig konsis selv. Han er veldig kort og presis i alt han skriver, og så har han på en måte overlatt det til oss å studere det. Jeg bare trekker opp 2 lærdommer knyttet til dag 5, før jeg nesten skal prøve å skynde meg litt videre. Men jeg hadde bare lyst til å si til deg det at Herren ber oss se på fuglene under himmelen. Han skapte disse her fuglene på den 5. dag, og så sier han til oss, se på fuglene under himmelen. Ikke sår de, ikke høster de, ikke samler de i hus, men deres far i himmelen gir dem føde. Altså dette fra Matteus kapittel 6 og vers 26. Herren ber oss se på fuglene. Han ber oss legge merke til ravnene. Og det er vel ikke feil å si at det har med bekymring i livet å gjøre. Derfor så sier han til oss, vær ikke bekymret. Se på fuglene. Sånn og sånn gjør de. Nå kan det sies mye om det, men jeg hadde bare lyst til å trekke frem den lærdommen der, og så har jeg bare nevnt det for deg. Og så er det en annen lærdom som jeg også har lyst til å trekke frem knyttet til dag 5. Det er det at morgendagen har ingen sett. Vi sitter her nå, vi vet ikke hva som skjer neste time.
det er en lærdom som han løfter frem for oss i Predikerens bok, eller Forkynnerens bok, kapittel 9 og vers 12. Hør på dette her. Forkynneren, kapittel 9 og vers 12. Menneskene kjenner like så lite sin tid som fiskene som fanges i det onde garnet, eller fuglene som blir fanget i snaren. Like som de fanges også menneskenes barn i en ond tid, når den onde tid plutselig kommer over dem. Litt rart å tenke på, men vi kjenner jo det der igjen på en måte, sant? Vi har det godt i dag, vi takker for det, men vi vet så lite hva livet vil bringe i morgen. Jeremia, kapittel 10, vers 23, han sier det slik: «Jeg vet, Herre, at menneskene ikke selv råder for sin vei, at det ikke står til vandringsmannen å styre sin gang.» Så her er lærdommer, og her er undervisning for oss når det gjelder fiskene, når det gjelder fuglene. Herren ber oss om å se. Se på det og lære. Det var det jeg ville bare helt kort knytte til dag 5. Og når det gjelder dag 6, så er det jo den dagen hvor han gjør dyrene og krypene, fe, vilddyrene og alt dette her, før han skaper mennesker. Vi skal komme spesielt til det. Men vi finner noen lærdommer her når det gjelder de tingene som han lot leve på markene rundt omkring. Det skulle være tydelig for oss, vil jeg si, at det er i alle fall minst to hensikter. Jeg nevnte den ene allerede, men jeg sier det igjen nå. Det er i alle fall to hensikter med det som Gud har skapt. Det er dette her, at vi skal forstå at det er Herren og han alene som har skapt alt ting. Det er ikke blitt til av tilfeldigheter. Bibelen kjenner ikke til det, den tanken i det hele tatt. Alt det som vi ser, og alt det som vi iakttar og kan ta på og føle på og se på, Herren sier det veldig tydelig, det er jeg som har gjort det. Han ber deg løfte blikket. Jesajas 40, vers 26. Han ber deg løfte blikket og se opp. Hva ser du? Du ser skyene, du ser stjernene når det er natt og fint. Du ser sol, du ser måne. Herren ber deg om å løfte blikket. Hvorfor? Ja, hvem skjønner ikke av dette at det er jeg, Herren, som har skapt det? Han ber deg se nedover, han ber deg se bortover, han ber deg om at du må snu deg og vende deg og se. Jobb, han sier det slik i kapittel 12. Jobbs bok kapittel 12 og vers 7. Spør bare dyrene, de skal lære deg. Spør himmelens fugler, de skal si deg det. Eller tal til jorden, og den skal lære deg, og havets fisker skal fortelle deg det. Hvem skjønner ikke av alt dette at det er Herrens hånd som har skapt det? Det er han som har i sin hånd hver levende sjel og hvert menneske legemes ånd. Altså, han ber oss bruke fornuften, dere. Han ber oss om å tenke. Det er ikke galt at vi tenker. Sant? Han ber oss ikke om at vi skal ta alt for god fisk, på en måte. Ja, på en måte så gjør han det. Ja, han ber oss om å tro det uansett. Sant? Men samtidig så appellerer han til fornuften vår. Han appellerer til tankene våre, til konklusjonene vi trekker, til vurderingene vi gjør. Spør deg selv, sier Gud.
Er det riktig å tenke, sånn som vi hører så kolossalt mye av i dag, at alt dette her er blitt til av tilfeldigheter? Tenk på alle sykluser. Tenk på alle avhengigheter. Tenk på alle finjusteringer. Alle sammenhenger. Alle evner og instinkter som de ulike skapninger har fått. Alle egenskaper de har. All prakt, all farge, alle dufter og alle dimensjoner. Du kunne funnet mange andre ord også. Jeg bare tok dette her. Hvem skjønner ikke av alt dette at det er Herren som har gjort det? Skjønner du ikke, sier Herren. I Jesajas 40, vers 21. Skjønner du ikke? Hører du ikke? Er det ikke kunngjort for dere fra først av? Har dere ikke forstått jordens grunnvoller? Vel, jeg kan selvsagt ikke overbevise deg. Det må Herren gjøre selv. Og du som lytter til, du har helt sikkert dine tanker og dine perspektiver over det ene og det andre. Men der er noe her. La oss bruke fornuften, la oss bruke forstanden, la oss bruke det vi har fått. Herren oppmuntrer oss til det. Og jeg har lyst til å si det altså, at han er så tydelig Gud i sitt ord, på disse tingene her nå som vi snakker om, at det er ingen som skal komme til Gud en dag og si, Gud, dette forstod jeg ikke. Dette skjønte jeg ikke. Dette var for høyt. Nei. Det er faktisk det han sier. Derfor, uansett menneske, om du er i jungel, eller på Grønland blant isbjørner og seler, eller om du er her i Norge eller hvor som helst, skal du være uten unnskyldning. For det du kan vite om meg, det ligger åpen for deg. Min makt, min kraft, min guddommelighet er synlig ifra verdens skapelse av. Du kan kjenne det, du kan se det, du kan forstå det ved det jeg har gjort, sier han. Jeg synes dette er så enormt. Og jeg måtte si det til de unge her en kveld jeg var sammen med dem. Det er to basale grunnvoller i mitt liv som gjør at jeg nesten står her. Og at jeg sier ja til å komme rundt sånn og tale Guds ord. Det er, jeg har bare gitt meg. Jeg har latt meg overbevise. Jeg har på en måte kapitulert. For det at skapningen roper til meg hver dag, der er en Gud. Samme hvor jeg snur og vender meg, om det er makken jeg graver fram i jorden, eller om det er en bilde jeg ser på marken som kryper der, eller om det er den der knotten som har 1000 vingeslag i sekundet som står på fingeren min, med luftsystem, med nervesystem, med magesystem, fordøyelsessystem, øyne som ser. Gud, jeg gir deg all ære. Sånn er det blitt for meg, det er det ene. Og det andre, det er det profetiske ord. Hvordan kan han, eller hvordan kan et menneske på denne jord, om du enn finnes noe sted, på forhånd tale om det som ikke har skjedd, som om det allerede var skjedd? Finnes det menneske? Og det bruker Gud nettopp i Jesajas 40 og utover der i mange kapitler. Det er to, han bruker enda til beviser på at det er jeg som har talt. Det er skapelsen, og det er det profetiske ord. Og hvis du vil bare huske det kanskje, så kan du lese det selv.
begynner kapittel 40 i Jesaja, så du kan gå utover og merke deg alle de ganger da Gud peker på skapelsen og det han har sagt. Og da er det det jeg har sagt på forhånd, før det har skjedd. Hvem er som jeg som kan gjøre det? Ja, det er altså, det er et forhold. Så, igjen, alt det som han har gjort, det har han gjort for at du og jeg og et hvert menneske skal erkjenne det og skjønne og forstå. Det er du, Gud. Det er din hånd. Et hvert hus er jo gjort av noen. Det er jo soleklart. Den som har gjort alt, det er meg, sier Gud. Så alt er skapt i, av, ved og til Guds sønn. Og nå kommer det andre punktet som er så vesentlig også. Jeg har jo nevnt allerede, men jeg sier det igjen da. Alt er skapt i, ved, av og til Guds sønn. Og så er det en som søker sønnens ære. Så er det en som søker blant menneskenes barn etter om det er et menneske som vil gi sønnen ære. Som vil gi Gud ære. Og det er også hensikten, sånn at alle skal måtte erkjenne det og si, ja, det er Gud som har skapt alle ting. Jeg har noen kolleger som faktisk innrømmer det. Men de har ikke gitt han ære. De har ikke gått til han og takket han og kom til han for å få hjelp, for å få syndenes forlatelse og håp om et evig liv. Men det er mange som erkjenner det og må innrømme det, sant? Og derfor også, ikke mange, men alle. Bibelen er egentlig veldig tydelig. Der er en grunn til hvorfor det er sånn som det er. De vil ikke. De vil ikke. De vil ikke gi han ære. Der er nok av inntrykk. Der er nok av overbevisninger. Men de vil ikke. Så her er på en måte forskjell, sant? Altså, ja, de ser og de forstår. Ja, der må være en Gud. Men Gud stopper ikke der. Jeg søker en ting til, menneskesjel. Og det er at du gir min sønn ære. At du takker han. At du ærer han. Og hvis du ikke ærer og tar imot det vitnesbyrd som jeg har vitnet om min sønn, da har du gjort meg til en løgner. Den blir dryg å høre når mennesket en dag skal stå for Guds ansikt. Du har gjort meg til en løgner. Ja, hvorfor? Fordi du ikke ville høre på min sønn. Dette er 1. Johannes brev 5. Og den er altså så vesentlig at du og jeg går til Herren og ærer han og takker han. Og i Romerbrevet 1, vers 19-21 står disse tingene her, jeg har sitert det litt sånn fritt. Romerbrevet 1, vers 19-21. Og der er det altså en ting som sies der, for enda de kjente Gud, æret eller takket de ham ikke som Gud. Og så skjer det noen ting, så blir man tom i tankene. Og så blir deres uforstandige hjerter formørket. Det var i alle fall noen tanker omkring det som han begynner med på dag 6. Og så er det som en fanfare, vil jeg si. Som et absolutt høydepunkt i Guds skaperverk. Det er jo når mennesket føres fram. Alt var jo da gjort ferdig, sant? Alt var gjort ferdig fra Guds side. Og så setter han mennesket over alt og alle.
alt i havet, alt på jorden, alt i luften, legges under mannen og kvinnen. Men igjen her, som jeg har sagt mange ganger knyttet til de andre dagene, så det ikke bare den historiske siden som veldig interessant og vesentlig. Men Gud tenker også på noe annet når han sa disse ordene. Og det vil jeg bare gjøre deg oppmerksom på. Du vet det kanskje, men la meg ta det likevel. Når Gud satte mennesket til å råde over havet, dyrene, fuglene, alt, så tenkte han på en annen. Han tenkte på et annet menneske. Han tenkte på sin sønn. Enda en gang. Og salmisten sier det slik i salme 8, du gjorde ham lite ringere enn Gud. Med ære og herlighet kronte du ham, altså da i salme 8, vers 6. Du gjorde ham til hersker over alle dine henders verk. Alt la du under hans føtter, sauer og okser, alle sammen, ja, også markens ville dyr. Og så tar Hebreabrevet. Hebreabrevets forfatter, kapittel 2, og vers 6-9, tak i salme 8, som igjen har tatt tak i første Mosebok 1. Så kommer altså Hebreabrevet, og så sier Hebreabrevet, dette jo da ikke noe jeg finner på, men Hebreabrevet sier at da Gud satte mennesket over alt på denne jorden, så talte han om Jesus Kristus. Og så sier Hebreabrevet at nå ser vi ennå ikke at alt ham underlagt. Altså han la alt inn under hans føtter, leste vi. Adam og Eva. Men Gud snakket egentlig også om sin sønn. Og så sier Hebreabrevet at nå ser vi ennå ikke at alt ham underlagt. Men vi ser han kronet med ære og herlighet. Han usynlig for oss, men der et hjerte Gud appellerer til her. Noen øyne som du og jeg har fått når vi kom til tro på han. Troens øye, troens blikk, ser jo virkelig at det en som sitter ved majestetens høyre hånd, her og nå. Jeg synes det et nydelig perspektiv. Jeg tenker på det av og til, tør jeg si. Jeg skulle til å si hver dag, men da overdriver jeg. Men jeg tenker på det av og til. Han som sitter ved majestetens høyre hånd i det høye, jeg ser han. Med mitt troens blikk så ser jeg ham. Men skal vi bare ta den igjen, du? At den Gud som skapte Adam og Eva til å herske over alt, den Gud har en tanke om at hans egen sønn skal herske over alt. Og det faktisk over alle dyr og fisker og fugler og alt som på jorden, han snakker om her, og over menneskenes barn. Jeg vet du skal merke deg det, altså. Dette svever ikke der oppe, som vi gjerne kan si. Dette ikke i faderhuset. Dette ikke de himmelske landene som Abraham så frem til. Han så frem til stad med de faste grunnvoller. Det som der oppe, det jo også et enormt perspektiv, ikke misforstå meg. Bibelen taler mye om det, men la oss nå ikke glemme, og det har jeg jo sagt mange ganger her, la oss ikke glemme det som han har snakket om fra verdens grunn hvor ble lagt et rike for Israel, der Kristus, Messias, skal være konge og herske fra hav til hav over alt. Det det du på en måte ser her, sant? Nå ser vi ennå ikke at alt ham underlagt. Ja, du fikk nok en glimt ut av det, da Jesus vandret her på jord. Han talte om fiskene, og han nesten befalte fisken å komme med en sølvmynt opp til Peter,
når tiden var der. Sant? Og han befalte fiskene å samle seg på andre siden av båten når Peter og de andre kastet garn ut. Han truet vinden. Sant? Han befalte bølgen å legge seg. «Hvem er du?» sa de. De falt ned for han. Og Peter, når han fikk se denne fiskefangsten, så Jesus, det står ikke noe om at han hadde sagt noe til Peter der og da. Men når Peter så den fiskefangsten, så falt han ned for Jesus. Han erkjente hvem han var. Og sa, «Herre, gå fra meg. Jeg er en syndig mann.» Ser du? Ved den enorme demonstrasjonen som Jesus der løftet frem, så gjorde Peter en erkjennelse og en erfaring. Du er Gud. Du er den veldige Gud. Så du har sånne glimt mange steder i Bibelen vår. Men vi må likevel si sånn, vi ser enda ikke. Enda ikke. Hva betyr det? Det kommer noe da, altså. Men enda ikke, så vi ser det enda ikke. Men den dagen kommer når Guds sønn skal underlegge seg alle ting, så alle ser det. Jeg har en haug med bibelvers her, men jeg skal bare gi deg noen ganske få. Jesajas 11, hele det kapittelet. Jeg har nevnt det, men jeg sier det igjen. Jesajas 30. Jesajas 35. Jesajas 65. Ja, nå var jeg egentlig ganske snill, for nå holdt jeg meg i samme profet. Men dette emnet snakker alle profetene om. Men det kan du lete selv. Men det står enormt mye om det. Så det synes jeg er verdt å ta med seg. Og så må du også ikke minst ta med dette her, så Romerbrevet 8 og vers 19-21 snakker om hele skapningen venter. Nå ser vi enda ikke at alt er underlagt, men hele skapningen venter. Hva de venter på? At Guds barn skal åpenbares med ham i herlighet. Nei, nå sa jeg feil. Skal åpenbares i herlighet med Kristus. Det var litt feil sitert, men det står i Romerbrevet 8, og vers 19 og utover der, så kan du se det. At det kommer en dag da Kristus skal stige ned her på denne jord. Og da skal vi som hører han til åpenbares med ham. Han skal vise sin herlighet på oss. Og denne jorden skal bli forandret. Og derfor så skal vi jo merke oss det at når Paulus snakker om dette, så tar han også med Eva. Og det synes jeg er vakkert. Sant? Han sier i Efeserbrevet 5 og vers 31. Efeserbrevet 5 og vers 31. Derfor skal mannen forlate sin far og sin mor og holde seg til sin hustru. Dette er jo fra skapelsesberetningen. Så Paulus siterer her 1. Mosebok 1 og 2. Derfor skal mannen forlate sin far og mor og holde seg til sin hustru, og de to skal være ett kjød. Og så kommer dette her da. Dette mysteriet er stort. Jeg taler om Kristus og menigheten. Jeg må si det at 1. Mosebok 1 og 2 utover der om denne historien, den har blitt helt ny for meg. Og det er så flott, det er så mektig og majestetisk, om jeg kan si, å bli oppmerksom på at enda når Gud skapte himmelen og jorden og brukte 6 dager på å fylle den med diverse ting, og når han kroner det hele med Adam og Eva, så tenkte han på Kristus og menigheten. Du og jeg, jeg nevnte det i går, tror jeg, du og jeg, vi skal være ved hans side. Når salme 45 presenterer kongen,
så presenteres det også en ved hans side, dronningen. Og Paulus taler om det flere steder. Jeg tror lovet dere med en mann for å fremstille en ren jomfru for Kristus. Altså, han taler om menigheten, Guds menighet. Så tenker jeg også at her er deler av de israelske folk som er med på dette her også, men der har du igjen litt andre tanker. Men poenget mitt er i alle fall det at det er en menighet, Guds menighet, som skal være ved Kristi side. Kristus og menigheten, Adam og Eva. Dette er altså fra skapelsesberetningen, hvis ikke du har fått det med deg altså. Så må jeg få avslutte her, eller gå mot en avslutning, må jeg få korrigere meg på. Og det er det som er knyttet til den syvende dag. Du legger kanskje merke til at den syvende dag, den tok aldri slutt. Det ble aften og det ble morgen, første, andre, tredje, fjerde, femte, sjette, men det ble aldri aften og morgen den syvende dag. Og så vil jo noen gjøre et nummer ut av det, og påstå det at ja, vi kan ikke ta dette her. Disse dagene som står, vi kan ikke ta dem, for plutselig så har jo denne der siste dagen ingen ende. Og så gjør man et nummer av det, men så hopper man over de soleklare ord, som for eksempel står i 2. Mosebok 20, at det var på 6 dager Gud skapte himmelen og jorden og hvilte på den syvende dagen. Og så står det et sted og lenger bak der, men hvis du slår opp der i 2. Mosebok 20, det i forbindelse med den hellige dagen, så kan du lese en henvisning der også. Så, men den syvende dagen blir på en måte utelatt som, det er ingen avslutning på den syvende dag. Og her er det noe for deg og meg også. Og nå skal jeg lese et avsnitt som kanskje kan være litt vanskelig på en måte, men jeg må få ta det med likevel da. For jeg synes det er så interessant å se, og så håper jeg at du også kan få øye på det, at her er det en link igjen til skapelsesdagene. Og da er jeg i Hebreerbrevet 4. Hvis du vil slå opp med meg der, så skal vi bare lese de versene, vi tar oss tid til det. La oss derfor ta oss i vare, så ikke noen av dere skal vise seg å være blitt liggende etter, for løftet om å komme inn til hans hvile gjelder ennå. For det glade budskap er blitt forkynt for oss like som for dem, men ordet som de hørte ble til ingen nytte for dem, fordi det ikke ved troen var smeltet sammen med dem som hørte det. For det er vi som kommer inn til hvile, vi som tror. Han sa jo, så sverget jeg i min vrede, de skal ikke komme inn til min hvile. Ja, nå skulle vi jo lest kapittel 3, og så skulle vi lest litt i salmen og sånn, men det kan du gjøre selv hvis du vil. Men legg nå merke til dette her, så kommer han nå. Han sa jo, så sverget jeg i min vrede, de skal ikke komme inn til min hvile. Og dette til tross for at gjerningene var fullført. Og så står det fra verdens grunnvoll ble lagt. For et sted har han sagt om den syvende dagen, og Gud hvilte på den syvende dagen for alle sine gjerninger. Og på dette stedet igjen, nei, de skal ikke komme inn til min hvile. Altså, gjenstår det ennå for noen å komme inn til hvil. Og de som først fikk høre det glade budskap, kom ikke inn på grunn av vantro. Derfor fastsetter han på nytt en bestemt dag i det han så lang tid etter sier gjennom David, slik som før har sagt, i dag, om dere hører hans røster, forherd ikke deres hjerter. For hadde Josva ført dem inn til hvil, da hadde ikke Gud senere talt om en annen dag. Så står det da en sabbatshvile tilbake for Guds folk. Her ser vi at Gud taler om noen gjerninger som var fullført fra verdens grunnvoll ble lagt. Hvilke gjerninger er det?
ser du det at Guds endelige mål, denne sabbatshvil som det står tal om, den blir nøye flettet inn i skapelsesberetningen. Det må du merke deg. Løftet om hvil for Guds folk, den endelige hvile, fletter Gud inn i selve skapelsesberetningen. Og så sier han altså, det var noen gjerninger som var nødvendige, som måtte gjøres for å føre oss inn til hvil. Og de gjerningene som måtte gjøres for å føre deg og meg inn til hvil, blir presentert gjennom skapelsesdagene. For Gud hvilte jo på den syvende dag etter at han hadde gjort ferdig alle ting. Og jeg leser bare det som står her, men i mitt hode så ser jeg det at, vel Gud, når du da har talt om de ulike gjerningene på de ulike dagene, og når du da bruker de gjerningene der som måtte fullføres før noen kunne komme inn til hvil, da må det jo bety at de gjerningene som du gjorde fra dag til dag illustrerer frelsens vei for oss. Og når jeg så det der ordet der, da begynte jeg virkelig å gå i gang med dette som jeg har prøvd å presentere for oss her. Da var det omtrent så det åpnet seg litt opp. Og når jeg da i tillegg ble oppmerksom enda en gang på dette her i 2. Korinther 4, vers 6, at Gud som bød at lys skulle skinne frem av mørket, han er den som har latt det skinne i våre hjerter, at han gjør den sammenligningen, trekker opp noen enorme linjer fra kapittel 1 og 2, og taler om oss, da må jeg si, jeg takker deg Gud for ditt ord. Jeg takker deg for din visdom. Jeg takker deg for de glimtene der, som du putter inn her og der, og som gir oss den tanken at her er det noe virkelig noe annet du har tenkt på. Noe som faktisk angår meg og deg. Ja, what's in it for me, har du hørt den? Ja, her er det noe som er in it for you. Det er virkelig det. I den gamle, trøtte, kjedelige første Mosebok, kapittel 1 og 2, skjønte han ikke kjedelig, det var dårlig sagt. Men det er et levende ord. Det er et levende ord. Så her har Gud talt om frelsens vei. Og jeg begynte vel her med å si det at i kapittel 1 så finner du frelseshistorien utlagt. For Gud hvilte på den syvende dag. Og på den syvende dag så kaller han oss på en måte til en sabbatshvile på samme måte. Det er det Gud har tenkt på. Jeg sier det igjen, Gud vil ha deg og meg hjem til seg. Det har han sett for seg. Vi skal hjem. Han vil ha oss hjem, så vi sier på bergensk. Gullet skal hjem, skulle du si. Men det var jo helt noe annet. Men det er gullet her, det er masse gull her altså, i Guds øyne. Gullet skal hjem. Det er minst to sider ved denne hvile. Skal jeg få lov å holde på litt til? Dere overlever det, tror jeg. Det er minst to sider knyttet til denne hvile. Og den ene, det er det du og jeg opplever i det vi går over fra døden til livet. I det øyeblikket når lyset fra evangeliet stråler inn i et menneskes hjerte. Da opplever det mennesket det som Jesus sier, kom til meg, du som strever og har tungt å bære, og jeg vil gi deg hvile. Jeg håper virkelig at det er en sannhet for deg og meg, alle oss her nå, at vi har funnet den hvil i evangeliet, hvil i Guds frelse, hvil i Golgata, verket som han gjorde for oss, og da han stod opp igjen på den tredje dag. Det er der jeg er, og der håper vi er alle sammen. Vi hviler i hans
verk for oss. Hans stedfortredende død, hans stedfortredende oppstandelse for deg og meg. Det er et nydelig budskap fra himmel, evig liv for alle som tror. Og der er jeg også. Jeg har fått del i et evig liv fordi at jeg tror på Guds sønn. Vi skulle juble, og vi skulle glede oss og fryde oss. Jeg hører veldig lite her da, men jeg regner med at hjertet fryder seg. Ja. Beklager, men jeg måtte ha litt forfriskning her. Så det er den ene siden ved denne hvile. Og så må vi gå for streke under enda en gang. Vi har hørt i Øystein sine timer, John har vært innom det, og dette her blir... Og komme til denne multituen igjen som alle bærene er vekk på en måte. Jeg skal ikke være lenge her nå, men jeg vil bare streke under også. En ting er den hvil som vi får når vi kommer til tro på Herren Jesus. Men han kaller oss til en hvile. Og i den hvil som han kaller oss til, som er utenfor denne tiden, så er det to sider der også. Da. Og jeg har brukt litt mye tid på den ene, kanskje jeg burde hatt enda mer tid på den andre her. Men jeg kan ikke få med seg alt. Men du kjenner det helt sikkert at det er dette her som Jesus snakker om. Han vil ha oss hjem. Han vil at du og jeg skal komme inn i hans fars hus. Og vi skal få være der hvor han er. Det er Johannes 17, vers 24. Det er den. Og den dagen venter han på. Og den dagen venter forhåpentligvis vi på når han kommer og tar oss hjem, når Kristus vårt liv åpenbares, når vi skal bli ham lik, se han som han er, da toger vi hjem, dere. Da bærer det hjem. Og Kristus, Guds sønn, skal si til sin far i det han kommer hjem, far, her er jeg og de barn du har gitt meg. Og så skal han begynne å synge, mitt i menigheten vil jeg lovsynge deg, og den dagen gleder jeg meg til når sangmesteren stemmer i en frydesang. Salme 40. Du dro meg opp av fordervelsens grav. Det er jo Messias som synger den sangen. Ja, så den herligheten, den, eller det er en hvile. Men så har jeg sagt flere ganger, og jeg sier det enda en gang, kanskje til det kjedsommelige, men der er også en hvile som venter for skapningen. Der er en hvile som venter for denne jord. Og det er den dagen når denne mektige, vår Herre og Frelser, stiger ned på befalingen fra sin far, spenn belte om livet. Dra ut. Dra ned til denne jord. Og bli det som jeg satte Adam og Eva til, hersk over alt som er. Og han skal herske, og han skal regjere, og det skal være fred på jord i 1000 år. Naturen skal forandres, dyreliv skal forandres, folkeslagene skal leve som de levde på Metusalas dager. Den som dør når han er 100 år, han dør ung, står der. Altså, og dette er en hvile. Dette er noe som venter, og som vi skal få oppleve, vi som hører Herren til. For en sak det er å være et Guds barn, jeg sier bare det. Det er enormt. Jeg har ikke ord. Det går over vettet. En over vettets rikdom som han har gitt oss. Så vil jeg avslutte med å ta ett ord til når vi først snakker om dette her, som er litt utfordrende, men la meg bare få komme med en kommentar, så kan du ta det med og tenke på det. Her står det i det 11. verset i Hebreerbrevet 4. La oss da gjøre oss umak for å komme inn til denne hvilen. Hva er det du snakker om her, Gud? Først så har vi snakket om, kom til meg, du som strever, og har tungt å bære, og jeg vil gi deg hvile. Og så har jeg prøvd å snakke om den hvil som hører med til
alle Guds folk som vi skal få oppleve når vi kommer hjem, og også når vi skal være med han og herske på denne jord. Men så står her, la oss gjøre oss umak for å komme inn til denne hvile. Ja, det er sikkert ulike tanker her, men jeg har lyst til å bare si det på den måten. Om du er en kristen, og du er blitt løftet inn i Guds verden, om du er en av de som har gått over fra mørke til lys, fra natt til dag, så er det ikke sikkert at du kjenner på denne hvil og denne gleden. Og da tenker jeg på, det er så mange ting du og jeg opptar oss med. Det er så mange ting du og jeg bruker tid på. Vi fyller oss med alt mulig. Og dermed så blir det så lite rom for Guds ånd å senke en fred og en hvile inn i ditt liv. Skjønner du meg? Og mange ganger i Guds ord så finner vi en oppfordring til at vi må besinne oss, binde opp om oss, avlegge, fokusere og sånn. Og det er, unnskyld meg, det tror jeg er noe av hemmeligheten knyttet til dette her, la oss gjøre oss umak. Du, vær deg bevisst, sørg for å rydde plass for samfunnet med Gud. Og legg merke til det som står i vers 12 som en begrunnelse, for Guds ord er levende og virksomt og skarpere enn noe tveget sverd, og det trenger gjennom helt til det kløver sjel og ånd, ledd og marg, og dømmer hjertets tanker og råd. Og det var jo Johan Halsen inne på også, sant? Hvordan er det med rommene i våre liv? Hvordan er det med huset vårt? Vi har sluppet Gud inn for døren, men hvordan er det i stuen din? Hvordan er det på loftet, kjeller og soverommet ditt? Sant? Og jeg tenker at her er det noe som du og jeg må være oss oppmerksom på. Gud har kalt oss, Gud har ført oss over fra mørket til lyset. Men la oss våkne opp. Våkne opp, du som sover, og Kristus skal lyse for deg. For Guds ord er mektig, og det dømmer hjertets tanker og råd. Er det noe i ditt liv, er det noe i mitt liv, som hindrer Gud i å komme inn med denne her hvil i Guds livet, så Herre Jesus, vis meg hva det er som er problemet, og gi meg kraft til å vende meg ifra det. La oss gjøre oss umak. Jeg lurer på hvordan det er med oss folk. Er vi interessert? Du er her på møte, du er her på bibelkurset. Men hva gjør du når du kommer hjem igjen? Gir du Gud rom i ditt liv? Eller bruker du tiden på alt mulig annet? Jeg sier ikke nødvendigvis galt å bruke tid på en hel masse ting. Ikke misforstå med det. Men hvor er prioriteringen nummer én? Det er et spørsmål, og det vil jeg legge inn over både dere og meg selv. Søk først Guds rike. Og da som du gjør deg det umake der, og gir deg rom, gir deg tid, søker deg vekk, søker inn til hvile i Gud, inn til fellesskap og samfunn med Gud, så tror jeg du skal få oppleve at det er en hvile. Du får ikke panikk. Om mor dør, om noen i familien dør, om det kommer sykdom og tragedier inn, vel, det kan være slik for meg. Jeg vet ikke hvordan jeg takler alt, men jeg tør påstå, når jeg sto med far sin grav, det var litt annerledes når mor døde, for hun var langt over 90 år, men når far døde, da var han bare 54. Men jeg husker det godt. Det var en hvile. Jeg fikk ikke panikk. Sånn var det for meg. John ga uttrykk for litt andre ting her. Så vi er forskjellige. Martha og Maria, som vi hørte. Sant? Men det er en hvile. Og det er en fred. Uansett.
for den som hører Herren til. Så vi har noe. Vi har noe som de som er utenfor ikke har, det vil jeg virkelig påstå. Så, dere, skaperverket kapittel 1 og 2, vi tuller ikke med det altså. Det har jeg bare lyst til å si. Ikke begynne å plukke og bortforklare og vreng det til at dette her, det kan ikke være fra Guds hånd. Og det begynte jeg med, og det håper jeg du nå kan være litt mer enig med meg i. Dette er like inspirert som Johannes 3,16. Gud har gjennom kapittel 1 og 2 formidlet hans store frelsesplan. Og vi lover å ære Herren og takker han for at vi har fått den lykken i livet å høre om han og bli kjent med han, og at vi skal få lov å tilbe Guds sønn. Ja, jeg vil takke Herre for at du unnte meg en plass ved ditt bord. Jeg vil takke deg for at du så til en død hund som meg. Det vil jeg si enda en gang. Jeg vil takke for at ordet ditt er sant, og det står der, det lyser i mørket. Og så må du hjelpe hver enkelt til å gi akt, høre og vende hjertet og sinnet imot det du har sagt. Så vi ber om det, Herre. Hjelp oss alle til det. Og så vil vi enda en gang be om at det ordet som er sådd ut blant de unge, blant barna nå på dette kurset, at det må få spire og gro. Herre, la disse her fuglene som snapper bort det ene og det andre, la de forsvinne. Og la alt ugress og slik som vil kvele ordet, Herre, la det forsvinne det også. Og vi ber om gode vekstvilkår for ditt levende ord i de mange barna og de unge som har fått høre ditt ord på dette kurset. Og også for oss som har vært her, Herre, vi ber om det. Du skal ha æren, takken og prisen i all evighet. Amen.